Hva gjør vi på i dag? Vi har hatt 2 dager kurs med til deg, og vi har lært masse. Vi er veldig inspirert og motivert. Anbefaler alle drifter til å ha et kurs med Nerali. Det er absolutt, absolutt verdt det. Det har vært et morsomt kurs med energi fra start til slutt, der Nerali har vært engasjert hele tiden. Vi vil takke Nerali for kaffebålen, og si at det var helt fantastisk. Takk skal du ha.